Hei og velkommen til nytt og spennende stream med Gregoriana Gaming. Du er klar, Thor? Jeg er klar. Så du den kule animasjonen? Nei, det er ikke kommet nå. Er det ikke det, nei? Nei. Nei, det er bare laud og litt her. Der, good game. Ja, det er litt fett å leie, Thor. Ja, ikke den kul? En fra India har lagt den for meg for 170 kroner. Hallo. Ja, eller? Hei, Tybben. Hei. Ja, vel, Tybben. Du, Love. Ta ja. Se på streamen med lyd hvis ikke du så det. Hva feil? Min stream. Ja, det er jo ikke noe der. Ja. Se fra, du er klar. Er du klar, typen? Er det meg du prater? Ja. Oh. Boi! Ja, ja. Oi, du kan bare styre som du vil der. Er ikke den kul? Hva skal du ha lyd nå? Tror du blir alt forvirret? Jeg ble veldig virret. Jeg var veldig tøff. Var ikke den tøft? Tøft. Det var han. 170 kroner og en fra India, så har du en sånn animasjon. Det er gøy. Fant du han henne? Jeg fant han på en side som heter Fiverr.com. Dette er revisjon 1. Jeg har allerede noen kommentarer på den animasjonen der. Mm. For det er... Nå har du brukt hele donasjonsbudsjettet oppi dette. Ja, det er han jo. Ja, men det er viktig å bruke donasjonspengene til seerne sin underholdning. Ja, ja. Kan jeg få en invite over, ja? Mm. Det kan du. Faen, dette... Det er deilig når jeg får ut... Jeg har jo glemt helt at jeg må ha på meg solbrille. Så må jeg rense det litt, da. Åh, jeg har fått farge. Ja, det var fint vær den her. Nydelig. Boi! Det ser ut som en vaskebjørn. Ja, det er sånn. Så jeg sier bare en ting. Dr. Disrespect kan bare fuck off, for det er til Gregorian Gaming er her! Kan vi se all maps? Ja. Tremann Squad. Tremann Squad. FPP. Ready. Jeg har ventet så lenge at jeg drukker opp hele øla mi. Ah, hva med klabbi da? Jævla Windows Update, som plutselig fant du da skulle ødelegge for meg. Deilig det å være ute og jogge, 3 kvarter, komme hjem og drikke en halv liter cola, spise chips, og drikke øl. Deilig. Bygger ikke kropp uten noen ting, innerbords. Nei, du må ha litt ting å bygge med. Ja. Det er sunt for kopp og sjel. Bare innrøm det. Det eneste grunn for at du jobber er for å få bedre reflekser på aimen din. Ja. Nei, enda bedre til å springe i det. Enda bedre til å springe i PUBG. Du er klar over det at fysisk aktivitet gjør at aimen din blir bedre i spillet? Ja, ikke bare det, men nå, etter jeg sprang i skauen nå, så kan jeg lese terrenget med vær.
Kai. Må du velge hoved? Jep, jep, jep. Ok. Rett på øya. Nei, ikke faen. Jeg skal på øya. Vi skal rett og slett på å varme opp litt på Pecado. Ja. Det er lenge siden jeg vet. Åh. Oh. Så er det sånn her... små forkjøla jo. Litt pjusk. Det blir noe av og til. Herregud, nå er vi oppe i 4 viewer, så det er treilt da. Reberol, hei og velkommen. Selveste. Selveste Reberol. Også kalt som VSS Novid. No video. No video. Vent, så sier de, men... Jeg gjør det. Følger. Jeg henger i midten her, kan du si. Kom igjen. Åh, så fikk jeg verdens dårligste. Åh, nydelig tuben, takk. Ingen problem. Det er ikke. Jeg hører en under oss, rett foran oss. Du kunne ha det problemet. Kom og... Helvete. Å nei, så lid livene her. Men er du her, Nove? Jeg er nede. Han sprang opp. Nei! Hva er ikke lurt da? Ikke bra. Jeg gikk kul igjen. Der er du da, hva? Der er du. Der døde han. Nå, cancel er reloaden. Skyte. Spørten. Hæ? Skyte. Ja, skyte. Ja, men skyte han ikke da? Nei, ikke den. Hagla gjør det. Ja, det var det jeg fant ut. Helvete. Prøv å loade patronen inn, vet du. Så tenkte jeg må cancel en loading av, så... Blir rente jo av det inn og skudde av de i bar. Jo, han er jævlig og fant en UMP. Helvete. Ja, men det var grei oppvarming det. Ja. Du ser så avslappet ut over når du sitter i spillet. Ja, men er det? I god stolen. Ja, den er skikkelig deilig. Skal vi se. Taktisk analyse av kartet og flyets plassering, så tror jeg da at vi gjenger rett på... San Martin. Oppi her en gang. Der har vi aldri droppet før mitt lag. Er de foran? Ja, de er foran. Har de tatt vekk lag og bygget den? Ja, jeg så det. Ja, det gjorde du. De ser de stått her. Ja, du kan. Ja, så det er bare det. De er sprengt i og kjørt i vekk. Du, de er jo skjønne da, de der koreanerne. Så har de bare tatt bilder av kart, og så har de bare visket de ut. Jeg ser det jo jeg. Og så er de andre byggerne jo her. Ja. Og hangler. Rett inn i Photoshop, og så tar vi viskelærer og bare gnider ut det. Nei, men du kan jo tenke deg det at det var før det, så nå er de forandret på det. Så det er jo gøy å se merke igjen egentlig, har du. Ja. Se hvordan det var. Ja. Back in the old days, I remember there was a couple of buildings there. Men er det jo litt
Nore, ser du ikke sett dette og forandret deg? Ja. Og midten av Nore ja. Var veldig forandret. Jeg har lyst til å lande opp med flyvrag, ja. Ja, men da er det jo ikke det som er planen da. Nei, vet du det, så jeg kan jo ikke det. Nei, det kommer en og en rett med deg, tror jeg nå. Rett ned på den bygningen her også, må vi gripe an den. Det gjeng opp der. Det gjeng opp der. Vi luter den bygningen her vi lander på nå, og så skyder vi de som er på toppen. Etter det lille utbygget på utsiden her. Vi skyder dem. Han. Så du. Traff han i hvert fall. Var det du som var der og skjøyd litt, ja. Har jo ingenting inni her. Forfølg at det legger. Jeg er over 100. Skjønner det ikke. Jeg nå har 14. Ja, men jeg skjønner ikke for det legger. Nei, jeg vet ikke. Gjør ikke det på meg? Gjeng er glatt som silke. Ja, framesene er glatt, men ikke spillet. Ja, som da legger lutelegg, eller går bort det, eller legg? Nei, det ser ut som jeg er 40 frames. Oi. Not good. Nå er det litt bær. Jeg bare får ned pistolet. Jeg er en AK til lån. Eller, ikke til lån nå, men du kan ta den. Ok. Men jeg trenger noe holo nå. Jeg har holo. Du kan få den holo i bytte mot AK-en. Ja, men nå er jeg redd også, så da trenger jeg ikke det. Her, Ove. Oi, ja. Nice. Price. Right tiles. To grunner. Er det ikke det? Ja, det var en liten snig reklame det der. Kom da, Thor. Vi skal oppta de. Ja. They will never expect us. Jo, jeg har avstørt, og så skutt på den ene som lander, men han lander med lenger nede. Ja, men sprang han oppover, tror du? Jeg vet ikke, for han lander bak fjellene. Jeg blir med typene. Ja. Han må gå på kuk. Jeg er ingen på kuken. Er det Ove her, eller er det deg? Nei, det er deg. Nei, det er du. Jeg ser de. De sikter på deg. Jeg nokker han ene. Å, der ja! Hvorfor ser jeg ser ikke... Jeg ser ikke det AIM-greia mi. Å, jeg nokker han! Jeg ser ikke det, jeg krasser han min. Det er flere. To nede. Hva ja, du er? Ja, jeg nokker to stykken her borte. Han er... Tredje mann. Han stakk ned til noe bygg her nede. Han er en 6-tallmann der, Ove. Ja, ta han. Jeg gjenger lute han andre. Han er en 8. Er han noe mer timer? Åh, satan er stakk. Er noe mer timer her? Ja. Nei. Og en holo. Du faen er dette her til helvete, satan. SKS her er han jo. Ja. Skal du ha med, Thor? Nei, for det gitt ikke hadde noe jeg har noe sikt. Jeg kan ta SKS-en. Nei, 8 ganger. Ja. Hva ble han av her, noen? Jeg kan bytte og hive ut en UMP. Det var det jeg tykte jeg hørte nå der, Ove. Ja, satan, det er bra. Bra, bra jobba. Oi, kjem bil. Oi, bil. Motorskull. Jeg venter de. Ja. Han er veldig hardt skadet. Han er på 265, helt på hjørnet med bygget. Ja, han der er noe, tror du? Ja, han sprang i det bygget. Jeg må ikke la Ove dø alene der, to grunner. Nei, han er jo galen. Han er det. Push han. Veldig lurt hvis Ove er rolig der nå.
Kan du høre etter noe? Ja. Ok, han er ikke inne der akkurat, nei. Her er motorsykkelen. Ja. Han er kanskje her inne med meg. Nei! Åh, han er rett med meg, han er rett med meg. Kom inn, kom inn, kom inn, kom inn, kom inn. Nere lotte. Ja, men du, oppe, og, ja. Er du ikke inn? Oi, oi, oi. Å, helvete, og det er teite. Han hoppet ned, tog hun når han kommer bak deg. Ja, men det er så jævlig. Ja, jeg vet det, altså. Da jeg krøp vekk i øde så at den veien. Åh. Skal ikke... jeg gå an. Hallo. Ja. Det var jo greit du kom nå, Alf. Ok. Akkurat når alt gikk til helvete, så du kan bare join oss. Det er faen ikke feil. Det er nesten så jeg ble litt sånn fuktig mellom beina, du ser sånn. Ja. Det er jo for jeg er noen defmarks til noen andre her. Hæ? Hør inn. Hvor satt da? Å, helvete. Er det mulig å treffe sånn? Jeg sitter jo oppi. Åh. Du er på live-stream, altså, Alf. Direkte, her, hos meg, i Vennesla. Ja, så sliten at det er greit. Ja, men det er jo... Det er ikke... Hei, og ser du, jeg ser så frem til deg til t-skjortene. Åh, det blir så gøy. Move. Jeg tenker... Når jeg er ferdig der t-skjortene vi skal ha, skal vi ha en liten overrekkelseseremoni med øl? Samles og drikke litt? Kanskje det? Så kan jeg lese opp Steam statsene til dykken? Steam statsene? Ja, hvor mange timer du har i Dota for eksempel. Kongen av Dota. Det må helst ikke. Det må kanskje ikke de offisielle talene for å si det sånn. Ja, men det er jo bare VSS-folk som er lov til å være der under utdelingen. Ja, en arbeidsgiversette, så er det ja, en litt av jobben. Ja, ja. Du må hive ned en knapp, Alf. Oi, det var litt seint å tenke på. Du er en gammel mann etter lang tid. Ja, men du fungerer best under press. Oi, oi, oi. Ja, det er jo ganske enkelt. Jeg håpte litt på det. Da gjeng jeg til restauranten. Restaurant? Jo, det er restaurant. Jeg skal ikke på kirka. Jeg har lyst til å begynne her bak. Men vi trenger ikke bli alene her med det. Nei. Mest sannsynlig ikke. Nei, jeg tror det er møderhopping her. Jeg håper på oransje. Ja, vi var på 2-2. Nei, det var faen ikke. Jeg fløy forbi. Jeg har gleden av å informere om jeg har en ny følger, som heter Vidar Mandal 2. Jeg har gleden av å informere deg om at vi er tre stykker landet her, Ove. Helvete, etter kirka. Helvete, var det jo 3-4 stykker som landet med deg? Jeg ga jo beskjed. Hopp tett. Hva faen har aldri folk er redd? Er det folk med deg, Thor? Jaha, jeg springer for dem. Og du er under meg, Ove. Jeg er under deg. Det er folk rundt oss. Jeg vet. Jeg har AK. Er du langt ifra meg, Ove? Det vet jeg ikke. Akkurat nå er jeg opptatt med å se ut fiender rundt oss.
De er bare 10 meter ifra oss. Ja, de lander på rette med meg og Akoks. Jeg bare bytter plasset. Kjørka. Han var på 1 på 100 her over det bygget. Ja. Jeg ser en springer for restauranten bort mot dykket. Dykket 2, kibben og over. Heng opp på taket. Det er bare 30 kule. Nok av han er inne. En i andre etasje i huset, på andre siden, en med tanken. Nere ute. Ja, to stykker med tanken nere ute. Hyggelig. Veldig bra. Det var en til der, det er en til rett her etter jeg tok ut. Ja, det er en i andre skodde. Ja. Om han er på marka der, men jeg vet ikke faen hvordan han ble da. Var det noen, du ikke spør forbi noen gunner, tok under? Nei, nå ser jeg inn, ja. Å, kjempe. Satan, jeg føler seg død nå. Nei, jeg trenger å finne noe healing her oppe i andre etasjen. Lever han ennå, fyren, eller han trått det? Ingen av oss har drept han, i hvert fall. Han var rett og utkjedde huset her. Ja, han kommer nå, Ove. Nei, det var med det. Var det ikke det? Ja, at Alf som er under oss. Under oss. Bil. Han kjører, han kjører. Oh, oh. Nei, han er jo opp med lykken! Anne? Nei, det er deg som skyder. Fikk han i bilen nå? Jeg drap han. Han er under oss, typen. Ja. Gikk han rett ned? Han gikk rett ned. Før Pino, så du taktikken jeg hadde. Skulle han andre få styre med bilen, Ove? Ja. Men, er det noen gønner som stjeler? Men han der drap her gikk rett ned, typen. Ja, for jeg drap han i bilen. Ååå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 å Jeg sa det var meg som kom, og det var jo det, men det var bare han var, ja, jeg var i første, han var i andre, og ikke var i tredje. Ja. Ja. Hvis Nightwake-grip kan bare drasse til helsikket. Men, hvorfor satser man der når du ikke er? Jævla døkkpill, altså. Hater den der. Han ser ut som kompensator. Hater du døkkpill? Døkkpill. Oh, yes. Er det bill eller ful bedakk du hater? Ja, alt hater. Alt hater. Det tror jeg på. Du er en hatfull person, tror du da? Ja, ja, vet du i hvert fall. Ja, det er vi får føle på flere, altså. Åh, helvete på daskebegger, nå ble jeg røyksugen. Har du fått daskebegger? Det står jo daskebegger her, og... Åja. Efter det? Ja, nå har jeg gått ut fra det her rundt, fordi om man skal sjekke for det med vårt folk her, eller... Det er ikke en liten by, Røtter. Han er stor som... FN? Reberol, takk skal du ha. Det var bra jobba, faktisk. Det var akkurat det det var. Var det Reberol, det skulle være? Reberol, jeg ser på stream, vet du. Er det bare den følgeren der, eller? Jeg har noe 2T. Ja. Da er folk. Nei, men det var aldri gøy, så sier det sånn. Ja, altså... Av og til så sitter jeg og ser på streamene våre, så ler jeg av dykken. Ja, det er vel stor sjakk for at det er det de gjør. Men det er faktisk det. Så jeg håper de lar meg avstå ikke av oss over. Ja. Men det var ikke noe sånn fantastisk med loot her, føler jeg. Nei, med hagle. Nei, jeg er jo så heldig at nå er jeg faktisk for å ta en lump på i hagle. Oi, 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 oi. Jeg føler meg jo. Altså, vet du. Oh. Føler meg lykkelig. Det som er så flaks, det er jeg faktisk ikke får noe healing heller, så det er flaks. Nei. Nei, en first aid. Nei, medkit og to first aid, altså.
Ja, det er jo litt fett da, typen, at Vidar Mandal har begynt å følge oss. Hvem er Vidar Mandal? Husker du ikke han? Han har vi jobbet med. Ja, han roder seg frem til deg. Han har roder seg frem til meg, ja. Hvis det er den samme Vidar Mandal, for dette er en Vidar Mandal 2. Ja, det var det jeg tenkte. Han er jo Vidar Mandal 1 og den andre. Ja. Og det er faen ikke, jeg mener det er ikke vært svært for Venneslag enn to Vidar Mandal. Men, ikke for å bregge, men nå tredde jeg på med en militær vest, eller har du mitt? Åh, satan. Du er så jævla, du skryder alltid så jævlig, du. Det er jeg kjent for. Jeg lurte mange damer på det, Ove. De blir jævlig skuffet når de ser på han. Skuffa. Jeg blir bare redd. Og pin og dårlig det var med loot her. Ja, det var klein. AK-M16 har jeg funnet til nå. Jeg har ikke funnet noe mer skudd, jeg. Hva til hva da? 5.56. Jeg lurer på meg om å ta en motorsykkel og kjøre hen i noen bygninger der. Ja, men nå er jeg så heldig. Nå er jeg to umpe. Så nå føler jeg meg... Jeg lurer på om jeg dropper folk på shooting range. Mest sannsynlig. Siktet er jo helt fraværende. Jeg har et ekstra 3 ganger på meg. Det kan jeg godt ha på min i 14. Ja, så jeg har en ekstra redder til holo. Jeg har en redder. Men det er ikke noe stress, la oss se det sånn. Vi tar en rendezvous på bunkeren der oppe. Her, på rød. Det er jo faen med helt krise. Har de gjort noe igjen nå? Det er aldri godt å vede. De er ganske uforsigbare. Det er ikke en gjeng med koreanere, sånn. Wow. Jeg må oste hjelmen også, hvis da. Jeg faen ikke fann en hjelm en gang. Hei, nå kommer du faen med det blå her! Ja, vi har brukt lang tid på dette. Tybø, hvor mange er du plass til i din bil? Sykkel? Bare 3. Du må gå og finne en bil nå, du. Hva er det? Men det er jo ikke ammo en gang. Det stender en bil med Tybø nå, ikke det? Det er jo den bil her. Det er jo den. Jeg ikke bare funnet noe ammo. Det er langt å kjøre. Ja, jeg er jo faen hvor langt vi bor her. Der på rød nå, så får vi i hvert fall selskap. Skal du kjøre, Ove? Nei, jeg vil drive. Tenk meg det. Oh yeah! Jeg springer mot alt her. Oi! Faen! Strid. Det ble ikke noe! Nei, må jeg fikse etterpå. Bare ikke kjøre på det her, jo. Bare... Nei, jeg bare over slid litt med algoritmen. Slid litt med algoritms. Jeg må fikse streamen etterpå, etter denne kampen. Og så skal vi gå over her, den brua på rød. Her er den korteste veien. Sånn ligger det ikke an med healing og sånn. Greit nok. Ja. Siste som må skje nå er til bilen kante. Bank i bordet. Ja, det er sånn. Nei, men det er bra kjøring det etter. Nesten heffer ut forbi bordet, da. Hvis du bare legger den til venstre her, den er jo langs vannkanten litt der. Så kjører du rundt i bykanten. Han er han jo der, da. Ja. I got it. On the road again.
Har jo pocketnavnet her. Hæ? Var det rasistisk noe du sa der? Eller? Nei, om han var pocketnavn. Pocket... Åja, oh, pocketnavn. Var det ganske direkte oversetting, eller? Den var så direkte, jeg skjønte nesten ikke. Are you pocketnavn? I'm quite pocket... Nei, jo, ja. Se på denne jævla... Du er jo pocket unknown. Ja, pocket unknown. Det er jo den største gleden jeg har i dette spillet. Å være lommemann? Nei. Oi, oi, oi. Å, satan! Å, det var livet før Ove støkk meg. Jeg må bare... Jeg må hile. Fløtt deg. Jesus. Å, ja, du... Å, nei. Nei, det var jo ikke det, men... Faen. Dette er ikke bra. Ja, det er jo ikke noe fare dette. Det er jo ikke noe fare dette. Jeg skulle aldri ha byttet, vet du. Jeg var nesten ferdig med, og... Ja, ja, det var ikke det, det, var det jeg tenkte på. Det var ikke meningen. Hva er det, da? Ja, men du er så dominant. Jeg er klar. Vi kjør. Ja, det er meg som kjører, da. Nei, nå ble jeg heit. Jeg ble satt ut. Er du healing, du? Ja, men jeg kan ikke bruke det nå. Jeg har faen meg brukt opp alt det her nå, jeg. Vi henger inn her litt, og så healer litt, og sånn. Kose oss. Hvorfor er det? Vi er jo ringen gjeng, vi er jo ikke den. Nei. Ja. Du er ned og oppe, du. Jeg har en first aid, men jeg trenger bandasje, hvis noen er. Er det bandasje? Jeg dropper ting, sikt og sånn, noe som folk trenger. Ja. Jeg dropper 5 bandasje. Jeg fant noe med til deg, typen. Jeg fant sånn til deg, 30 stykk. Jeg fikk ikke deg bandasje. Å, takk, Thor. Kan jeg... Nei, ikke tatt de. Nei, noen er tatt de. Ja, jeg tok bare her, vent da. Å, det er du, ja. Så, jeg måtte bruke det, så jeg hadde ingenting healing. Ja, men jeg vet at du klarer å dele hvis du vil. Hva ser du? Du klarer det, Vaid, hvis du vil, gjør du ikke det? Jeg ser folk. 2,45. Ja, nei, jeg bare tog den inn og så spiste jeg en, helt opp og sånn. Ja. Da hadde jeg fullt. Hvor langt er den i onden da? Cirka 300 meter. 2,40, han springer over toppen der på 2,40 nå. Han er til fots. Skal vi bare kjøre... Han er bare en. Skal vi bare kjøre over til rød der og sa han med en gang? Ja. Vi trenger loot. Han bare en? Han var bare en mann observert. Natas. Ta plassen. Ja. Vi må gjøre... Ja, jeg prøver. Vi må gjøre på øya, Ove. Ja, jeg vet det. Der er han. Ser du han? Henne? Ja, til venstre litt. Bak treet og lenger langt bak. Bare kjør. Han er nesten der med skure der. Å, helvete. Han er ikke kommet så langt. Faen, der er han. Han satt jo rett på bakken der. Og det er så jævla dårlig. Hva drev han da? Han åker. Jeg henger til tuben. Hiv ut røyk. Nydelig, Thor. Er du? Oi. Ah, det var ikke helt. Hei, faen, hva hiv ut røyk når han rett, da? Skulle jeg vært inn i røyken nå, men? Ah, ja, han er ikke hjemme. Drinker av røyk. Røyken kommer. Er du en av de drinktuben? Ja. Ja. Vet du faktisk hva den er i gang, egentlig? Hva er det da? Ringen kommer. De kommer og kommer og lute fort. Ja, men vi finner han jo ikke. Her er han. 4x, den til her, så er vi den 3x. Ja, 4x. Forstel git til rett. Oi. Jeg tar meg først, Aiden, så bare streamer vi til bilen. Streamer vi til bilen. Tuben er bil, vet du. Dette er ingen bra. Du kjører, tuben. Sitt deg opp, markør. Ja, men tuben er bra. Jeg kjenner,
Ja. Helvete. Jeg tog gønneren, men jeg glemte å ta... Kjør til rød tippet, så finner vi en båt. Det var ikke noe med 556 på den, så jeg. Ja, jeg er 63, 2 mm til dykken. Bare slapp av. Ta med å legge den opp i heia her, Ove. Ja, vi må nesten det nå. Vi må. Jeg tok meg en 3x, så. Ja, bra. Jeg gjør noe om den. Hopp ut. Jeg lurer på om jeg må ha tråkket dekk der, så plutselig fikk jeg bare en jævla treng. Ja, jeg så det. De er nordøst. Kom til meg. Hvis du ikke kommer til meg, så har jeg first aid. Jeg burde en first aid. Jeg kommer sikkert til å pushe oss til folkene. Jeg springer bare på og kikker for veien her. Ja. Jeg ser å hive ut 30-556 her, Alf. Hvis noen trenger 7-260, så er jeg nok også. Ja, hive ut litt grann, er du grei. Ja, jeg gir meg to skulder. Bare hive opp. Sånn, sånn. Typen er på vei. Vi er gjerne jævla nær henne. En med alle båtene har tatt. Jeg røkker ikke å svømme over heller. Nei, det blir tight. Tight? 40 igjen i livet, er det mulig? Det må jo være folkene her på stranden nå. Ulle, vi må bare gå mot brua. De skyter på meg fra brua. Ok. Jeg vet ikke hvorfor ikke de treffer meg. Det er noen andre som skyder på deg igjen. Han skyder enda etter meg. Hva gjør vi bare på en i brua, eller altså? Nei, vi må nesten prøve, vi må nesten ta de, men vi har jo en annen squad også her på vår side. Nei faen, det ble jeg nok i hvert fall. Var du som skyder et skudd? Nei, jeg skyder et skudd. Tom for røyk. Ja, ja. Ja, jo. Hva dekker du? Det er en squad til på 50. Åh, satan! Vi må legge om det. Dekker oss, Ove. Jeg ser han over, du dekker. Ok. Åh, fuck. Level 3 hjelm med masse snadder her oppe med oss, typen. Ja, men... Han hadde M249. Han var vanskelig å ta. Det var ikke noe bra det heller, han er det. Nei. Nei, da hadde vi jo vært fucked uansett. På ligaene våre, så... Oi! Steak. Headshot. Ikke sikkert han overlever. Se han her, death camp på han her fyren her. Han var litt vild. Det er så mektig det der. Jeg er 249. Jeg hadde den her en dag. Gud og deilig. Vi ser her. Sånn, sånn. Det er liksom ikke noe sånn der... Det er ikke noe... Han høper jo ikke noe heller. Oi, jeg forsvant det. Det er bare å starte søke, men det er BB. Ja, sånn.
Gregorian Gaming! Gregor. Ja, jeg synes det er fett. Med litt animasjon. Nå er du i bilen hele tiden. Nei, jeg bytte over. Jeg måtte bare fikse han. Ja. Åh. Jeg er så pjusk. En liten forkjølelse. Litt tett i nesa og litt sånn renners nese. Skal ikke mer til. Herregud. Det er ikke det jeg har første steg av dødsviruset. Det begynner med snufsing, og så ender det opp med indre organer som feiler, og blødninger ut av alle åpne organer. Ja, men gjør du ikke det nå? Ove, jeg orker faen ikke høre på at du klager nå. Jeg er faen med logget i 9 dager med faen med 40 i februar, og kjæringen hadde faen med det samme. Altså, nå er det lett å ha en jævla unge på 9 måneder, og en på 6 år. Ja, fy faen. Kan faen ikke, du har ikke mulighet til å være 20. Svarte, jeg har løst å vinne du på 8. etasje og bare bli kvitt. Slett alle problemerne her, det er jævla fint. Så jævla fett. Glad ikke du er 3 unge da, altså. Ja, det hadde ikke hatt noe å si. Og livet var så jævlig da, alligevel. Vi irriterer en tur i vannbyen min. Det er fint. Skulle du være med på en etterpå, altså? Jeg må bli etter den av deg, da. Ja. Ok, du tenner en røyge nå. Ok, da får vi ta en kikker din ennå, da. For det er det siste. Ja, vi har en kjøkket, da. Svikter du oss? Ja, jeg svikter du ikke. Det var ikke greit. Nå må faen vi bare forandre navnet ditt til Judas, du. Fy faen. Nei, det er Krumens. Ja. På brygga, tog hun da. Men jeg bytte i hvert fall til deg, andre som er høyt her. Jeg bytte i hvert fall til han spiller, Krumens. Jeg bytte ikke bare lag, sånn at jeg kommer på lag med noen som er ferie, eller de andre to du spiller med. Ja, men det må jo være fordi at det er mye gøyere å henge med enn det er mye. Nei, det er fordi det er et helt annet spill, Torgunna. Det er forskjellig. Det er forskjellig. Hadde jeg vært det, så hadde jeg akkurat på dette her, Torgunna, så hadde jeg vært det, så hadde jeg holdt helt gjennom. Det er helt uenig, Alf. Ja, kan du høre med de andre? Jeg tenker røyge, hvertfall. Ja. Jeg så en på 125. 150 meter vekk fra meg. Du og meg er jo her, Tor. Du har funnet DP'en du, ja. Hva er det? Nei, du ikke må kose, du ikke noe jævlig, så trenger jeg å se på en TV. Altså, Alf, når du ikke er syk, sånn vet du, hvis du trenger noe hjelp, så er det bare å ringe. Så kan jeg komme og så ordne opp. Ja, men det er greit, jeg skal huske det neste gang. Så kan jeg bare være skikkelig skummel, vet du. Første gang jeg kommer med ungene dine, så kan du bare si det at hvis ikke du ikke hører nå, så kan jeg ringe til Terje igjen. Det er ikke så lett å si det til deg på 9 måneder, så kan ikke han skjønne noe som helst. Nei, men det hadde funkt, tror jeg. Jeg tenker jo mer på sønnen og kjæringa. Ja, jeg måtte ha vært kjæringa. Kjæringa, jo. 6 år var ikke noen problem. Nå slutter du å klage, eller så ringer jeg til Terje. Han klager ikke, Terje, vel? Han er med for snill. Jeg tenkte på ho. Ja. Hun klager uansett, da. Hvorfor skal jeg ha noe bedre eller alle andre som ikke er ring? Men du, hvorfor var det 4 folk her? Nå er det ingen. Jeg tykker det er litt skummelt, da. Da var det ikke 4. Ja. Oi, her er det. Men, jeg er main. Fysj. Jeg er her borte på rød. Men det kan jo hende du bare trengte noe på tippen. Er du, så inn i satans død. Ja. Hopper du da, vinduet? Ja. Vi var 3 stykker der, i hvert fall. Hjelp med meg, husen der, Alf. Det var seriøpleien. Du får heller se på hvis du trenger noe på butikken eller noe, så kan jeg heller hjelpe meg nå.
Ja, men det er fantastisk. Hvis det var et eller annet. Ja, det er konge. Hvis det hang helt fast i dag, så er det bare å spørre. Ja, det er konge. Nei, dette er jo privatsjåfør. Sier jeg. Dere er en i andre etasje. Ok, men jeg logger av, er det ikke bare lykke til. Ja, en er mellom begge til byggantypen på andre siden. Nok han. Hyggelig. Der er han, der! Den gikk meg inn i hele tuben. Jeg har ikke noe. Nei, men jeg er jo... Du, jeg skal ikke stille, vet du, så er det kroner stilt. Ja. Faen, han kom meg jo. Jeg sikter på feil, mann. Høyger du alt, Alf? Ja, ja. Ok, gutter, lykke til. Yes, takk for det. Lykke til, du er. Ta last. Hei, Elis. Hello. Ja. Ikke godt her nå. Oi, det var en fin granat. Oppi her da. Åh! Farlig, det var noen jævla heftig taco du hadde spist der. Åh, pumpepulver. Kan vi se. Natas kick. Hello. Ja vel. Mr. Rebor Ol, how are you doing? Skal du være med? Ja, kan du nå dø litt. Ja. Ole Bolle. Åh, Gud. Faen, ser du ikke chatet til det? Ja. Han ignorerer det. Ja, ja. Men selvfølgelig... Er det Bole-Ole eller Ole-Bole de kaller? Tosk. Kom inn i spill, eller? Åh, snart. Så mø og refresh etter den nye oppdateringen. Bole-Ole? Åh, faen. Jeg blir så segen over stolen når jeg blir aktiv engasjert i et annet lag jeg skal drepe. Er det all svetten, eller er det... Nei, det er det at jeg spenner kroppen. Så det er at jeg retter meg ut, så sklir jeg nerve. Ja. Jeg blir musa, virkelig. Nei, faen, velkommen i klubben. Det er greit å legge ut på live. Nei, jeg måtte jo bare hive det inn. Der kom han. Der. Mannemusa. Mannemusa. Don, ready. Helsikker, så mye jeg jo piner meg opp i 7 viewer siden da. Gudrott, kan vi slå? Kan vi slå toppen på 9 viewers? Kan vi få 10? Hæ? Kan vi det? Kan vi det? Nå er vi nede 4. Nei. Faen, vi bare... Disrespekt-stream, you know. Bare inn i chatten av han, og så bare linker chatten min. Er det derfor det er så bra folk på i dag, ja? Ja, det er jo det. Jeg og han hendte inn sånn her konkurranse. Hvem som er fetest animasjoner. Jeg tenker alle som egentlig skulle vært her og kikke på disrespekt i dag. Ja. Pa-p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 a. Skal vi hen? Hvem er sjefen? Er det meg? Ja. Er du sjefen? Jeg skal lede dykken inn. Der, på gul. Og ha masse loot. Ja, det er gøy. Det er som regel en skåd med deg og da, men det er også noe. Vi må bare drepe han. Ja, det klarte vi fint for i runde. Ja. Litt longjump da.
Vi drept dem. Peiler vi dem opp i et hjørne, setter fyr på dem med en molotov, og så kjører vi videre. Jeg er ikke kødde i gang, du er ikke ned til 4 views, Sole. Ja, det var det jeg sa. Det er så fett. Ja, jeg skjønner jo det. Kan bli litt for heftig for mange. Se på dette her. Badass. Det gjenger en squad på factory, tror jeg. Ja. Jeg har rett bak en Tango her. Han snur gjenger mot... Bowplanten? Ja, det er jeg mener på Bowplant. Vi gjeng på factory. Going to the factory. Men siden da gjeng er jeg nede på de husene her. Jeg offrer all den gode looten. Ja. Du regner ikke med å finne noe der, henne. Nei. Jeg har bare funnet en... Scar og en M16 til nå. Nemmen. Ligger vi inne i 14 her. Den trenger det etter hvert. Ja, det trenger jeg. Jeg fann meg bare helvetes med vest og hjelm og dritt og lort uten å våpne. Bare kun dritt og lort? Nei, jeg fant det halvdre. Jeg droppet ikke på taget noen. Ja. Hvorfor har du alt her nede da? Nei, et etasje ned under. Henne var den minien henne, sa du? I ground floor. Okidoki. Det er vest level 2 til å begynne, tror jeg. Ja, ikke. Her ligger den skar også. Fant du min inn, Ove? Jeg er ikke kommet helt ned enda. Men skar, ja. Nei, ikke med ammo. Eller, jeg bare lager en pakke med hver gunn nå. Ja, men jeg har funnet ammo der oppe. Det var det eneste jeg fant. Men jeg fant ikke våpen. Ja, det var det, ja. Vest level 2, ja. Tasse mini. Det er bil bort med meg. Og det trenger vi. Det trenger vi. Egentlig må vi gå fort. Kanskje. Kan kanskje være lurt. Jeg er enig til forslaget ditt om å bevege seg fort. Men gi meg en short description av hvor den minien lå. Jeg merker han. Følg radaren oppe. Ah. Det som er ille er jo at siktene er jo så jævlig fraværende. Ja. 5 minutter. Er det noe loot ut her? Ja, det er vel noe. En kar. Kan du en kar? Ja. Vil jeg lov. Gi den der til Ole. Ole? Nei, jeg. Hei, det er folk her! Faen. Det er det. De kjørte. Nei, jeg trodde det var Fox. Kjørte? De stakkere. Hva er de? De kjørte de hen. Hvem styrer? Hvem skyder? Tybben. Hvem er? Kjørte de opp til powerplanten? Ja. Er det to skodder der, da? Nei, han skulle bare gjøre sånn at de hadde bil. Jeg har jo lyst til å gå og ta de, jeg. Ja, men jeg tok jo navis han til bilen bort til oss nå. Jeg er ikke sikker, da. Ikke jeg, heller. Det var frekt, da, han. En M416 er noe som er noe gøy til den. Nei. Jeg er ikke noe gøy til den. Nei, ingenting gøy, jeg.
Er en ump her? Nei. Det vil jeg ikke ha. Nei, jeg blir skadet av å kjøre på det her. Tror jeg. Mm. Oi. Det kommer typen, ja. La det som jeg kjører vekk. Men skal vi engage de, eller ikke? Nei, men jeg er jo ikke noe sikte. Jeg er klar for å ta de uten sikte, men... Jeg er sex-timere. Ja, det er det samme for meg. Ja, vi prøver. Men heller, det er jo de som hel uten vår. Vær forsiktig da, prøv. Ja. På baksida her og ta de. Jeg tenkte jeg skulle lure meg inn der. Ok. Snipe de. Ikke noe jævla stein her en plass. Ja, men vi må jo nærmere mye sikte. Det er de sikt som vi har føkt. Ja, da... Er det manflugering? Ja, det var det. Hopp ut, hopp ut. De er bak tre på 300-350. Ja, de er... Granat! Granat! Au! Åh! De fikk meg. Er du i liv, Ove? Ja, jeg kryper bak dykken. Det er en på 23. En på 23. Nei, han er, tror jeg, tatt. Nei, han er ikke, han er der. Det er en inni her på gul. Nei, hjelp Ove! Hjelp meg! Han er han! Han ble jo nok av, han prøvde å hjelpe deg. Han er rett med oss en plass. Bag muren. Nei! Eller noe, jeg ser han ikke. Ikke jeg heller. Bag muren? Nei, nå er han på gul. Nei, på 320. 320. Der, ja. Nå skal de redde han her borte bak hova. Han er ikke liv igjen. Ja. Er du ikke helt, ja. Å, der er de. Det er en sånn krabbe foran meg. Ja. Jeg er nok av to der nede, og så alligevel er det folk igjen der. Mm. Ja, ja. Jeg trodde bare det var en igjen, men du ikke fikk noen, kanskje? Nei, jeg fikk ingen. Nei. Jeg fikk en jævla stygg granat på meg som ødela alt. Ja. Trykk det, Ole. Ja. Det var veldig greit for min del, som kom litt ifra kampen, men det var jo ikke greit når det gikk det var. Nei. Det var leit. Det er litt leit av og til. Det er veldig leit av og til. Men nei, jeg skulle egentlig ikke ha kjørt inn. Ja. Ja, det måtte vi, men vi skulle da stoppe bare noen store bygninger eller noe, så vi hadde noe dekning. Ja, det var. Men det er vanskelig å komme inn der med bilen, ser du, for dette, alt er sperret av. Så jeg måtte prøve også å få den inn med den der lille bygningen der. Ja, men hva skal vi hoppe igjen? Vi må se. Minus. Minus. Ja. Jeg er alltid klar for en minus. Altid klar for en minus. Fortsett der du slapp i går, da. Ja, hva nå er det? Ja, du ble kjørt ned. Hva faen? Tragisk. Hva er det for nå? Jævla huskebil. Nei, det var jo noen jævle som kom og kjørte rett ved meg.
Så jeg ser tallet gjeng litt sånn opp og ned. En person, jeg lurer på om det er noen amerikaner som kommer inn og lurer på i helvete så språk ditt ned. Americano. That must be the strangest language I've heard in my life. La bandita. La bandita. Det er folk med oss. Det vil jeg tro. Ja, en rett bak oss. Vi ser vi her i to... To squad i hvert fall. Oi faen. Åh, herregud. En som følger etter deg, Ole. Ja. Får du en rett bak deg, spring mot deg. De to muskelbilen her. Skal jeg rett med nå? Vet jeg ikke. Nydelig typen. Nydelig. Det er en umper, Ole. Ja. Jeg må ha den. Nei, mikrohuset mente jeg, faen. Ja. Jeg har våpen her nå. Den AKM. Gunnar, du er der, ja. Ove er der. Ole er der. Jeg er på vei ned til det. Er det gulig ut av det bygget du ikke merker? Åh, jeg blir noket. På vei. Nei, det er for sent. Det er en som skyter på meg, Ole. Ja, han er oppe i huset, store huset, på gul. Ja, så er det nærme, nærmere meg jo, i det huset rett på siden her. En rett oppe på toppen der over. På toppen? Der du er nå, han kommer... Bak deg? I bygget, inn i bygget der. Var han. Og var han der. Ja. Han sprang ut nå, tror jeg. Han er under der. Åh. Bra typen. Ah. Faen, du er så jævla rå! Av og til. Han røyk tårer Gunnar. Hadde han siktet den fyren? Nei, ingenting. Ja. Nagen. Han er til venstre da, Rube. Oppi det er nummer 4 der. Ja, ok. I vinduet til venstre. Jeg gir meg inn i dag, tror jeg. Nydelig det. Du fikk granat, Vivin. Nei, ingen, ikke noe sånn nå. Hopper han ikke ned? Nei. Han er bare rett over deg der. Ja. Faen, jeg klarer å traffe ikke. Skulle trykke! Åh. Nå. Hvorfor som har jeg hørt noe til venstre for meg? Han driver høp og styrer noe veldig. Ah. Far for plag som fyr. Det er hyggelig det. Ja. Du hadde vel ikke flere. Ja.
deilig å spille med selvtillit av og til. Ja. Og gjenger bare over igjen. Ja. Ja. Ready or not, here we come. Faen, jeg litt nær på nå. Så bare noe øyeeple og noe tenne. En liten periode der. Sorte blærene, han i dag. Så han spilte menneskeren sin. Nei, du tenker på svarte. Ja. Jeg tenker på den mest trofaste vieweren, followeren. Sorte blære. Tiffa med draktene, Ove. Tiffa med draktene, blar nå! Herregud! Jeg må jo designe logo, vet du. Du har ikke gjort det enda. Nei. Faen, jeg er ikke for tid. Å, nei vel. Jeg har jo to jobber, og jeg skal streame og designe t-skjorte. Jeg tror du må bestille to til meg, Ove. Jeg skal bestille to til hver. Til alle. Jeg tenkte at jeg må ha en large og en extra large. Ah, deilig å bare sprade rundt i en litt stor e-sports-t-skjorte. Ja, men den er large etter fremtiden da, når jeg har tatt av meg. Ja, skjønner. Det er viktig å sette seg noen fine mål. Kina-størrelse etter, så må du ha to XL. Nei, jeg tror nok de lager for amerikanere og de, gjør de ikke det? Ja, vi tenkte jo på gatt, da. Ja, da må du ha smål. Nei, Amerika gjenger det vel bare i antall ekstra. Kom opp, Ole. Ja, ja, ja. Smål i Amerika er vel 5X, L? Feite folkene er borte. Tror jeg en dropper ned før meg her. Tror du det? Tror du? Everything is great in America. Ja, det er ganske en liten skål der. En liten en. På tre. En. Faen, jeg vil ta det gule huset. En med Acrox. Og meg. Mellom meg og deg er det en. Jævla fitte faen som gunner. Klarer du å komme inn i huset, typen? Er du her? Ja, men han er mannen da. Nei, ikke gjør det, Ole. Helvetes. Men finn den gunner først. Stygg svart inn kommer, tror jeg. Jeg fikk en min Tommy-gun. Skal jeg ta det? Ja. Ta den. Ta det, ta det. Notere det bagra. Velkommen til meg. Er han ikke der hos den og i huset fyrer? Jo, skyld på han. Åh, han henger inn til to gunner. Faen. Stopp han! Jeg springer. Han er oppe i andre etasje. Jeg tror det er ingen der. Bag deg, Ole. Åh! Satan, jeg ser han ikke. Så han ikke. Bare prøve. Åh, kom igjen, da. Tror han kom inn. Han kom inn. Lukka. Oi, faen. Lukka. Ja, her. Hjemme det våpen han hadde. Nokka han. Han er fyren hos meg, da. Jeg vet, nei, vi har bare tatt to stykker nå. Han er jo i taget den inne, eller noe. Han er på taget, rett med meg her! Ja. Rett over bygget mitt. Åh, kommer inn til deg, typen! Helvete! Og døde.
Faen. Så jævlig. Hadde ingenting liv. Han fikk i hvert fall ødelagt moroa vår. Vi kan rett ned han. Jeg taunte han litt i hvert fall. Han gikk rett ned. Så drepte du ikke han på slutten da, Jan? Hæ? Nei. Du draper? Nei, jeg draper han. Han gikk rett ned, så gikk jeg bort og så ridde litt på han, og så skyde i bakken. Bare for å være full life. Vel, exit lobby da. Vi må ha med oss typen. Og det er så tidlig, spillet. Det må vi jo. Jeg draper en. Ja, bra. Eller to. Jeg irriterer meg veldig med han fyren da, som ødler bare alt. Mm. Har du null liv? Så hørte han var rundt meg. Det ble jo helt... Åh. Oh. Det er jo deilig. Så så han. Og så skjøy det. Og så bommet jeg. Åh, jævla. Klikk, klikk, klikk. Oi. Åh, oh, fikk jeg avverget en skikkelig nys. Men det er ikke noe godt heller. Det er ikke det. Du har fått med deg det, typen, at de skal starte en e-sportsplass i Kristiansand. Ja, du har jo lært gjennom det. Ja. Og henne blir det hen. Det vet jeg ikke ennå, adressen. Jeg har ikke satt meg inn i. Men vi skal jo ha åpningsseremonien og streame på det. Men jeg vil heller at vi må melde oss på en turnering. Ja, og så kommer vi med VCS-T-skjortene. For da er det sånn data som alle skal kunne spille på, kanskje? Ja. Jeg håper de lager det skikkelig fett. Det blir spennende, så gleder jeg meg. Hvorfor lager de ikke sånn at du kan importere, ta med deg innstillingen på en USB eller noe til spillet ditt, sånn at det blir... Ja, det tror jeg du kan. Du bare kopierer denne config-fila. Ja, men du gjør det sånn noe. Mulig. Mulig. Nå ble jeg litt forvirret enn vi skal hen. Ja, bare si noe, du. Ja. Vi tar en tur Porto og Pariso. Paraiso. Det er en lang jump. Lyd for å spille. Jeg kommer fast etterpå. Og hvem kommer? Lyden. Ja, det er flyet. Du hører ikke flyet når du kommer inn på Ole. Ja. Mr. Sound. Men du hører det. Du hører dobbelt det. Ja, nå hører jeg. Så hopper du ut. Hopper ut, ja. Jeg er ikke alene. Det er to stykker med meg. Ja, det er to squad med oss. Slutt hets. Hallo, Togunnar. Skal du ikke si punk lenger? Nei. Hæ? Hvem er det? Pødd? Punk. Punk. Det er Togunnar, han er hard og fæl. Ja, hallo, punk. Shut up. Shut up, punk. Fucking punk. Åh, helvete var han da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 skvåder da, ja. 2 hele og fulle skvåder til å ta... Jeg lander bak her i skåene, har du vet. Oi, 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 jeg har 3 stykken med meg her. Det er ingen lander oppe på taget. Det kommer en siste der over nå. Lander oppe på taget. Han bommer. Ja, bommer, ja. Alle sammen er under meg. 3 stykken under meg her. Under deg, ja. Ja, der er folk under meg, og jeg vet ikke om jeg tør å gjøre noe her. HBF er bare noen jævla gøy våpen her inne, da. Sånn faen skal jeg løse dette her, da. Er du på taget, Ove? Ja, og så er det 3 stykker under meg her. Ja, det er det jeg vil slite med. Hun har bare fått noe våpen, men det gjør jeg jo ikke. En skarvel. Oi!
Nei, de ser meg. Ja, Krok, stein mellom meg og deg. På veien. Ja, vet du. Kan du skyde oss? Nei, ikke noe å skyde meg. Ikke du heller, nei. Det er rett under Krok, så. Helvete da. Med dere. Ja. Å, herre. Det er noe med Ole. Herr konsorten. Redd dotter hjelp. Jeg hadde jo bare ingenting. Suge nå. Jeg fant ikke noe greit våpen. Men det kunne jo vært gøy da. Det kunne. Men det har fått noe gøy. Nei. Å, helvete. Det er en jævla Windows Update-alarm der. Ja, den må du spare, for den var lang den forrige. Ja, jeg skjønte det. Jeg måtte avbry den her, for at det kom jo midt oppi når jeg skulle starte streamen min i sted. Er du oppdatert den i... typen? Og da er den nye. Til Windows 10. Oppdateringer. Ja, han sa jo at det var drøy. Ja, jeg tatt den nye, altså. Han tog lang tid. Ja, det er mye bugs i den. Jeg har ikke merket noe enda. Nei. Du bruker Windows 7, du, eller? Nei. Bare exit to lobby, eller? Nei, bare husker noen du kvar på under at du var så imot Windows 10. Hva sa du, typen? Du sa de samlet mye data om det. Og det gjør det sikkert også. Ja, men det kan du velge når du installerer i innstillingen, ja, ja. At ikke de skal gjøre det. Etter den oppdateringen så kunne jeg velge mye sånne ting. Ja. Ja. Etter Facebook gikk på en smell, så... Ja, det er jo sånn noen ting. Det er det. Men det er jo bare en knapp. Det betyr jo ikke at de ikke gjør det. Kan vi ikke bare skyde litt? Vinne en chicken din da. Jeg melder meg ut som kaptein. Ja, da er Akrox next. Jeg tror det. Jeg tror rett og slett... Det er ikke dykken det er noe galt med. Det er meg. Jeg fikk en kill med Vin 94. Hvor er det? Spiller du enda, du, ja? Nei, jeg er ikke ut nå. Jeg skal bare drepe en av dem. Jeg fikk drept han nå. To andre står rundt han. Faen meg bra for statsen din, altså. Det er godt for rød, liksom. Jeg skal ikke gå ned igjen der, det var jævla bra der nede. Bra med folk. Men kanskje vi skal prøve oss nede der. Det området. Under harbor, kanskje vi kan finne en båt. Skal vi der igjen? Mm. Ja, det er gøy det da. Det er egentlig litt gøy da, nå. Kom igjen, nå! GG Power, kom igjen. Nå tar vi en kikket i dår. Jeg er så spent på revisjon 2 av den animasjonen her. Second edition? Second edition, ja. Ok, etter den gule her så styrer du showen Akrox 1, 2, 3. For det? For det at det er noe galt med lederholdningen min da. Bare leder ikke ned i døden. Han gjør det, Thor.
Jeg gjorde det. Det er ikke dykkene du galt med, det er meg. En... Er det bare en mann? Nei, det er flere. To, nei. To i hvert fall. Se typen, du tar rett på lukkene. Mm. Ja, hadde ikke du gjort det, hadde du kommet der først? Ja, jo. Helvete, landet oppe av heiskrana. Så fikk du det til da. Jeg skulle se om de gikk an, og de gikk jo faen, mann. Ja, men herregud, Ole. Du må hoppe ned, så bare revive deg. Jeg skal stupe. Du kan hoppe i vannet, men jeg tør det i tilfelle. Det er egentlig skikkelig dass. Ui! Det gikk. Ja. Tror du han imod? Ja. Jeg så for meg det var noe skikkelig sånn PUBG-power der, at han bare gikk rett gjennom vann og dødde i bonden. Det er en fin sniperplass der oppe. Har du ikke lootet alt her? Nei, jeg fikk bare en liten garasje. Her var folk rett frem der i de firkantbygningene der vi var oppe. Jeg vet. Just telling you. I know. Thank you for your information, kind sir. Ja, ja, ja. Det er rett foran oss nå, typen. Ja, oppi der, ja. Da må jeg slå på en kiste. En two-timer, men den bruker jeg jo. Ja, ja. Hatt det en bolo? That's good. SQS. I den retningen er du gøy. Ja, der må du ikke, tror jeg. Det var ikke vindru du hørte. Nei, men det var noen som skjøyde hål i det, var det ikke det? Nei, jeg hoppet gjennom et vindu. Jeg gjør alltid det. Jeg liker å hoppe gjennom vinduet. Litt avslørende, sa du jo. Ja. Jeg ser de. Jeg gjør det, ja. Hen da. Jeg må bare se. Der på 240, der vi droppet i sted. Der jeg droppet. Det er veldig lite liv igjen, han der. Var han nede eller oppe? Nede, med de her konteinerene som ligger strødd ut på utsiden. Han er venn med, vet du. Og så er det en venn fra nord, hvis du skjønner, over nordøst. En av de gikk ned der, også. Ja. Ja, her er jeg nesten. Ja. Nei, jeg renner byen. Jeg er ikke gjeldig med heller, vet du. Det er bare en kule som ligger. Jævlig, han skal ligge og krype bak den kassa. Nei, ser du henne nå? Nei. Jeg ser en inn i et bygg. Tagg han. Flanke. Faen, ikke mye sikte lenger å finne. Han har bare tagget inn bak konteineren der, også. Ja. Kan vi klære det bygget her, Torgunnar? Vi må rykke frem. Vi må rykke frem. Typen engage, engagement. Er han forlovet? Ja. He is engaged. Så er en inn i bygget og en ut forbi med konteineren. Jeg nokker han med konteineren. Altså, det er en jævlig langt vekke. En eller annen plass. Han er bag oss. Det er en på fem en eller annen plass langt. Faen i vold. Ja, det er jo han jeg prater om som dropper på andre sider. Ok.
Jeg hiver ned en granat ned på de der konteinerene. Skal jeg ikke ut og redde denne fyren? Han driver også, han driver jo og kryper de der. Ja, bare la han leve, så kommer han ut og må redde han. Nei, han vil jo ikke redde han. Han vil dø, han der. Ja, denne granaten der, var du så hev den typen? Nei. Jævlig lang granate. Hva gjør vi med han, Ove? Du må leste... Ja, han døde nå. Ja, han døde av seg selv. Nå skyret meg. Mhm. Han er nær i kødden, han. Langt i helvete. Kan du være han som... Nei, det skal være en inne i bygget der også. Ja. Ja, inne der hva er da? Nei. Inne med der typen er. Jeg traff han fra meg, hæ? Hæ? Olo. Hæ? Jævlig bra. Ja, ja, nokka du han? Nei, men jeg traff han så han sprang. Han ble redd. Jeg er med bygget nå, typen. Ja, det er ingen der inne. Kan ikke se noen. Nei, det er sikkert han der borte som er... Nei, da kan det være at det var han da. Det... Jeg vil ikke si det sikkert. Å, du har ikke vært inne og penetrert ennå? Nei. Jeg tår jo ikke. Ennå. Den er litt langt vekk. Jeg er her nå. Penetrere det nå. Bygget er penetrert. Gikk det greit? Det gikk greit foreløpig. Åh, han er rett her med meg! Han er veldig lite helsetypen. Han skyder når han kommer ut døra. Han er rett inn på innsida der. Veldig lite helse. Ok, ta det. Nydelig. Han er rett ned. Ja, han er... Nei. Nei, han er nokka. Steik at jeg klarte å krype meg ut der. Før han fikk drept meg. Ja, det, men hører du deg da? Jeg sa det var en der inne. Nydelig. Jeg er godt jeg fikk penetrert. Ja, det. Do you have for me? Det var jo ikke noe gøy i hvert fall. Skal du ha 7.62 ammoen, typen? Nei. Jeg kan. Da tar den rifler der. Ja, jeg har skvass. Skal vi ha bil? Ja, vi må. Siste. Du bestemmer, du er skifen. Hei, hva kommer han? Nei, han stikker. Hva er det for noen lag? Hva er det for noen tarbore? En jævla tarbore. Ingele. Jeg kjører han. Vi går for å skrømte den enda mer, men vi må ha en bil nå, ASAP. Her er bil. Her er bil opp med meg. Åh, muskelbil! Hva vil typen kjøre på? Jeg vil jo det. Creek Gorin Gaming. Hvordan skal vi hen? Kom igjen. Hvor da? Ok. Yeah. Tata for en aks! Han er så høy, jeg kan nesten ikke høre meg selv tenke en gang. Her skal vi kjøre gjennom byen. Ja, vi skal kjøre opp på her. Vi skal kjøre opp til blå, så følge veien inn til venstre der. Ja. Jeg regner med mesteparten av byen med stokkene opp på ringen. Nei! Ja, det gikk bra. Meining av det. Jeg har aldri kjørt inn her. Er du ikke pocket known? Ikke oppgått helt. Skatt høyre syn. Følger du hva jeg
sharp left. Så straight out. Nå må vi bare pulle fart. Her kan du være med drit på. Cap på 151. Kjør mot... Kom igjen! Hva kjører du? Høyre, høyre, høyre! Inn her! Ja. Kom inn her, etter! Skuffer kjøpt bak. Ta deg som kommer inn med ringen. Aha! Vi bare finner sikt bak. Det er jo veldig grei lunte kjørt bak. Du er på 60, kan jeg? Ja, nu är det inte mer än ett år. Ja, för jag kände något med vad där alla rörde. Snyggt, vi kör förbi den bilen och så kikar du ut där igen. Jag gör det! Vad är det för några folk här? Det er en two-time-motorer. Ja, takk. Ja, det er ikke for krangel om han. Den var først. Ja, to. Ole. Nei, det var en tybud. Ja. Slapp av. Det er ikke hastverk noe helt til. Relax. Det er jævlig med ting langt som jeg ikke kan bruke. Jeg trenger noe 556 her, gutter. Jeg har litt grann ekstra. Et pakke. Jeg har en del. Jeg har 30 som ikke jeg trenger. Da er jeg ikke fremme mer, typen. Ja, den nye ringen ble enda litt vekk. Vent da, typen, som det var. Ty. Har du noen andre U30? Han hadde han. Hva er 30, Hølle? Åja, takk, takk, da. Skal vi se ringen. Litt vekk, ja. Har du U30 noe? Eller skal vi kjøre videre? Hva er med du? Nei, nå er jeg 40 pluss 87. Ja, rekk. Vær så god. Du er vel fortjent. Ja, jeg brukte på begge våpenene. Vi ser... Er det en norsk greie, det? Hva da? Det der. Er det en norsk greie? Nei, kanskje det... Jeg føler det. Hva sier det amerikanerne, jeg sier? Men er det typen jeg... Hva er det? Ja. Jeg har noen ting her som jeg ikke trenger. Åja. Lightweighten, den må du hive. Men han øger fireraten den nå, Vigon. Er det noe som har noe til en AKM? Ikke på meg, men det er fremme i tuten. Nei. Jeg har en sånn plass her, da. Ser ingen folk på veien her, skal vi bare ta bilen og kjøre videre? Jeg er klar. Jeg må ha gjerne hatt nytt mer 762 skudd, hvis noen er. Jeg er 30. Legg de ut her. Vi tar en circle-jerk her inne i kirka. Jeg gir ut alt det jeg gjør. Der har du noe til NASA, Ole. Ja. Jeg er to førstehjelp-kit, men det... Nei, det er meg, jeg burde en. Jeg er en. Kan jeg ta en?
Ja, jeg er to. Jeg er jo en, men jeg er typen til rand. Ok. Yeah, let's rock the world in the muscle car. Jeg vet ikke. Har du bare lyst til å kjøre? Men nå må vi hen. Om vi går opp på blå? Ja. Herregud. Herregud, Togona, du er så galen. Hva faen, det brekker den av bilen. Oi, der var det en... nei, det var en av de ikke som skjøyde. Jeg skal bare prøve å gjøre den. Å, fy faen. Du må se ifra før du gjør det der. Du er vingelig så, typen. Hva mening av... Oi, min blir bare skåret. Folk er 300 meter fra venstre. Lykke til å treffe oss i denne folk, da. Det er luten også. Ja, det er lutkreit der, ja. Det var en til squad. Kan være folk her oppe. Her oppe, min sikte. Og luter jo det med første øyekast, men det er ikke sikkert. Nei, jeg tror ikke det. Ja, det er helt forferdelig. Det har du hørt. Ja, helt. Men det var en periode du var sånn. Åja, det var ille. Det var et lenge. Ja. Det har vært lute her. Du så litt lute ut, ja. Bare se dørene opp nå, sånn. Men bare litt. Satt så mye på en god ring her, da. Jeg måtte ta en monster snus der. Jeg måtte bare mute mikken. Og vi... Hva gjør vi nå, Ove? Nei, det er A-Kok som er skifen. Er folk nede i byen her på Monte Nuvo? Følg med... Ja, jeg skal... jeg trenger en klar leder. Ja, vi er nede på huset til venstre her. De ser ikke lute ut. Det er sikkert folk der. Til venstre? På øst. Jeg er på 100. Et øst. Herregud. Hvorfor var det venstre? Det var venstre for han. Han har tenkt litt på noe. Nei, jeg bare kødde to ord alle. Ok. At du tenkte på noe? Ja, jeg bare var... Det er ikke noe... Jeg går på andre tasse. Jeg tror ikke det er folk her. Jeg ligger... Til neste hus. ...og M16 og Samo. Jeg trenger et sikt. Hva liv for å skje det, typen? Det er vel en hogg med. Første etasje, klart. Fant du noe ammo, Ole? Ja, han er full. Jeg er jo bare... Skar eller inne, og M16. Han er jo ammo. Jeg har ingen sikte. Jeg kunne... Hva er det jeg har? Ja, jeg kunne tenkt på et eller annet... 3, 4, 6... Kan du gå inn på det der lagerbygget da, han, da? Ligger masse ammo der inne. Tommy, gå inn der? Nei. Er det døden, det? Er ikke der jeg får de skyte, nesten? Nei. Ja. Det er noe skyting her, de der. Men vi burde jo egentlig ta de. Hva er det henne, sier du? Jeg ikke ser noe. Men skudd på C80, var det ikke? Ja,
cirka. Skal vi prøve å komme oss ned der? Den er en bilparkert der, er det folk? Eller tipper det er folk der? Ja, men bare sats på at ikke der er folk... Men det er så en, bak det kvide huset her, han. Ja. Mener på. Vi prøver å snige oss ned. Ja. Ren meg, det ikke kommer folk i for venstre her. Nei, jeg hører han skylder. Det kommer en bil. En bil. Han da? Kommer rett der borte. Mod 340. Hører han. Finner oss et tre, kanskje? Jeg tror han stopper. Ja, ah, der er folk der nede på... Jeg ser han på 15. 10. Vi kan ta han. 350. Han er nede. Det er flere som skyder. Jeg tror det er en på 10. Oi, vi to en hver. Er det flere der? En på 10. Faen, jeg fikk kill nå, jeg. Nydelig. Ja, men han er der. Han har drept han. Er det ikke en til? Ja. Jeg hiver granat. Jeg hiver granat. Han er ikke rett ned, typen. Nei. Han er her på 50. Han er med den høye ballen der nede på 55. Er det noen der? Det er jo et radiostein, Ove. Åja. Oh, han dør jo momentant, men da er det enda flere her. Ja, det er en til ned med høye ballen der i grasset. På 60. Han driver krybe der nede. Åja, oh, der ja. Faen. 35 sekunder til ringen. Ja, men det er ikke langt til ringen. Det er en rett foran meg på 55 her, men jeg må lute. 55? Ja, det er jo. Er du sikker, Ove? Jeg skjøyd jo på han. Ja, jeg blir nokka. Hvor er du fra? Ja. Er det noe som er røyk? Jeg blir skutt på. Nei, jeg er bare stønn. Jeg er død. Jeg er død, Karl. Er han der ennå, Ove? Jeg vet ikke, jeg tror ikke det. Og de kommer... Kommer sirkelen. Nei, vi må inn. Nei. Det var sist. Ja. GG. Fikk jeg ikke luta noe når det gjelder heller? Jeg fikk med meg adrenalinsprøyt ekstra. Det er bare godt. Fire first aids. Her oppe på toppen her er det fint. Jeg hiver ut to first aids. Ja, men jeg trenger bare en i grunn. Ja, men to grunner. Eller jeg er to på meg. Nei, jeg er tre stykker på meg. Ja, da kan jeg ta deg da. Ja. Jeg setter meg i sprøyte. Slutt å kjøre. Da kommer en! 290! Nokka inn. Jeg er nokka inn. Jeg er nokka inn. Åh, en her oppe med han er en lead liv. Jeg er one shot. Jeg er bare å gå til utenfor, ja. Ja, er du... Faen. Aimen min feiler. Ja, synd. Ja, nå bare går seg jo der, er det jo, Jimmy. Ja. Kom der opp der, og mot oss. Nei, de var bak meg gården, altså. Han er inne da, ble krar, typen. Hei, jeg ser lær på meg. Jeg tror ikke jeg hørte noe gangen.
synd. Ja, ja. Top 10 situation. Veldig bra. Skjønt ikke for ryggen min smak. Så jævlig svidd. Så er jeg helt dum. Jeg må bare snyde meg litt. Bare meg litt. Jeg er kjipt ord. Ja. Tror du ødler koilen? Jeg lever team. Ha det fint, Ole. Back. Back. Det er så jävla lång i naseskaft att det tar så lång tid. Ja, jag tog en liten dustpaus även först var gång. Ja. Men då häng med det. Då häng med det. Your order. Nei, der Hemian, sorte blære, velkommen skal du være. Der var han. Det var fint bilder han hadde der. Ja, vet du. Har du fått med deg den utrolig fete animasjonen, Revisjon 1? Så her, skal du se. Oh yeah! Ja, du likte ikke denne dobbeltepperen, denne. Han bugger. Ja. Kan du være sjef-type? Nei, nei. Vi kan gå på det her på mine. Jeg synes det så gøy! Det eneste du trenger er å kontakte inn fra India og betale 170 kroner, så er du sånn. Men Ove, du må forlake deg en sånn robo-Ove også. Er det robo-Ove? Robo-Ove, ja. Nei, det er nok litt utenfor min budsjettklasse enda. I hvert fall 4 stykker, altså. Vi tar de små husene der, mi-typen her. Ja, jeg har alltid det nå, jeg. Ja, jeg tar den lille blå der jeg merker, da. Ba-la-la-la-la-la. Det er folk som tenker rett over. Rett i rumpa di, typen. Så er rett foran meg. Kom igjen, kom. Å
Og det er en stand å se på meg. En som banker meg over, vet du. Ja. Han er du her, Ove? Jeg er på... Er du inne i bygget din? Ja. Jeg er pistol. Ja, men Ove, jeg trodde det var du. Nei. Det var en som skjøyde etter meg. Ja. Jeg fikk inn et skutt på han. Faen. Kom det en jævel bak oss. Åh. Det var for jævlig, men det er jo det. Når man ikke finner et våpen. Uff. Hater det. Det, han har drevet sorte blære på med rebus her. Klarer du å løse den, typen? R95. Rett i buksesprekka. Åh, jeg må bare kattefis. Tenke litt. Eller er det dyr her, hvor vel er det brøst? Jeg må vippe opp Det er... Det må jo være... Det er rumpeballet. Rekker. Ja, på grunn av... Ja. På grunn av klæren. Det ser sånn ut. Den rebus der var... Datt ut? Jeg kommer inn igjen. Ja. Den rebus der var vanskelig. Det er i flue, ja. Ok. Er det engelsk ord vi må frem til, eller er det norsk? Det er i flue, ja. Det er jo norsk, for det er rett i rumpesprekka. Kattefis. til og med chatbotten feiler jo her, ser jeg. Prøvde jo. Ja, det var ikke noe her, Bud. Ja, det... Ja, nå har jeg prøvd å tenke i hvert fall. Ja, det tar jeg. Jeg så meg en gang at det der må være en rebus. Hvorfor kommer fly alltid ned i det? Må du velge et ord? Nei, nå må Ove. Nå er han fått mye energi. Da tar vi long jump til Hars igjen da. Del Patron. Ja. Men det er siste grein på meg, Ove. Ja, jeg tror vi tar kvelden litt tidlig da. Jeg er litt pjusk. Er du fri i morgen, Ove? Nei. Det bestemmer ikke opp før jeg har gjort 9-tida. Det er sånn å være sjef. That's how it is to be a boss. Nå, men du er sjef, Ove. Meg selv. Det er selv. Jeg slærlig å du da. Se med noen andre her. Det er forloner oss. 8 stykk. Det er noen på siden av typen, en squad, som tenker det samme som oss. Ja, det kan du vede. Ja, det er jo rett over meg, dyr. Jeg er klar sent om dette, da. Ja, jeg er på det første byggene. Ja, jeg gjør av det. Kom, spring! Rett bak deg er det kjem landet i nå, typen. Sprang jeg forbi et sikte. Ja, jeg må bare opp og hjelpe typen nå. Er det noen våpen? Nei, ingenting. En i andre etasje. Typen er jo der i andre etasje.
Fikk du han? Ja. Å, bak deg! Å, Kroks, bak deg! Kom han inn til deg, typen? Ja. Nei! Du er skikk foran meg! Åh, jeg skulle ikke bare slå han, for jeg trodde han satt fast. Jeg ser en til. Grade. Ut til høyre for deg. Fikk han der, du? Jeg tror han gikk inn i denne gangen, eller? Nei! Hjelp meg! Åh, åh, faen! Hvem da? Nere? Ut forbi med meg! Han er her, er rett med meg! To har nok han. Jeg kan ikke heller rest med Thor. Nei, du hører gjengen her! Nei, jeg rest han! Thor, bak deg! Sjekk! Hold kontroll. Faen. Det er ikke noe bandasje, nei. Nei, jeg har bare noe 9 millimeter. Må jeg bare inn og legge det da? Han er vel rett vondt her, han andre. Ja. Oi, her er han med meg. Og henne da? Med to. Det blir der jo. Hva faen treff nå? Vet du henne han er? Ja. Tok han. Ja. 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 Hør han gikk rett ned? Ja. Det vil jeg tro. Det er så jævla dysende opplegg. Jævla dårlig lute var her nå. Det var ikke det. Politivest level 2 her, typen. Ja, takk. Fant du ikke noe på de folkene, eller? Nei, jeg er jo militær i nå, jeg. Mm. Jeg tar den her opp. Ja, det var rart at det var så lite lute her. Det er jo ingenting. Søt til seg. Her er ingenting. Det er til og med ikke bandasje i gang her, Ove. Det er en første i det, typen. Det er tragiskt. Ja, men jeg vil ikke bruke den uten i dag. Du vil jo det. Det er only option, du vet. Fant den 8 ganger. Ja. Faen, ja, jeg trodde jeg sprang forbi en. 6 ganger ned der, men jeg gjorde kanskje ikke det. Nei. Her. Takk. Takk, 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 takk. Denne luten ligger, han ligger nede bak. Han gjør nok det. Men det var da merkelig å lide det var her. Bil hjemme jo. Helt inni her. Ja. Er ikke det noe nytt? Det har jeg aldri sett før. Hula med den. Sjekke høyre. Sjekke venstre. Ja, 9 millimeter, ja. Ligger en level 2 hjelm til der. Den trenger du, Ove. Ja. Her er det 2 hjelm. Nei. Fein.
Jævla fluen. Er det iblant? Åja, oh, jeg spiller, ja. Åh, satan, jeg holdt på å drepe en busk. Vidar? Hæhæ? Vidar busk? Vidar busk. Ja, en busk er så som så ut som en mann. Han er inte UMP. Så du må gå og hente den bilen, Ove? Ja, han skal hente bilen. Vi ser. Kan du ta noen livmiller med Tramo? Vi skal i Montenuvo og krige. Ja, jeg har jo ikke tatt med meg det, Thor. Nei. Tatt med? Ammo. Til? 9 millimeter. Jeg har. Som våpen er du til det? Jeg har hagle og skar. Ja, en 3x til oss. Åh! Ja, men jeg har jo. Jeg fant jo også to grunner. Ja, ja. Oh, yeah. To Gunnar. Ja, vi kan jo ligge godt nede her og kikke litt. Hente deg først, typen. Egentlig skulle vi gått opp i det der lagerbyggene der oppe. Jeg bare springer ned til to Gunnar. Jeg har merket ja. Neste posisjon vi skal på. Ja. Ikke noe far å kjøre den veien. Samme motorsykler. Det er andre som skyder etter han. Det var meg som skyder etter. Du vet som hadde lyddemper på. Ja, jeg er VSS'en. Faen at det ikke kom i bedre posisjon. Men det er klart at det kan jo komme folk der henne ifra, ja. Ifra mine og alt dette her. Er ikke fermer du ute snart? Ja. Sørkelig jørke da, vi skulle ikke gjort det. Er ikke noe jørke? Nei, extended mag, det er vel bare det. Men sirkelen kommer da, jeg vil heller jørke etterpå. Extended til. Rifle sniper. Wow. Tuben! Ja, å, venter du ikke på meg? Ja. Nå har jeg altså en... Er det ikke Harskrim som er best for Ove? Ja, ja. Forandring i planen, ja. Nei, vi kjører over der. Jeg må kjøre over byen Bissarboen. Klart, da gir vi fra meg all haglammoen. Nei. Nei, 125-56. Det er bra. Ingen hjemme. Det er farlig nå at hvis vi møter folk, så er de så aggressive. Så det er bare svårt av dyr. Ja. Og kupert. Ja. Vi kjører til mursteinbyggområdet. Ja, det var langt. Hva gjelder? Det røde, det er jo... Faen, er det en folk fyr rett foran oss? Ja, jeg tror det. Må vi hoppe ut? Bort til treet her. Det var en motorsykkel jeg så. Åh, var det ikke noe gøy? Hente mur steinbyggeren da? Ja, jeg må kjøre. Ja, ja. Ja. Hva faen? Ja, men det er pjusk. Hører du ikke at jeg er kommet til andre steg nå?
dødsviruset. Ja, det gjør det. Med opera på blå. Tar du ikke kjøre så nærmere i byggene her, Ove? Ja, det er ikke der vi skal. Ja, jeg tror du pratet om denne mursten. Ja, nei, jeg har tenkt feil. Oh. Oh, faen. Der ligger noe på 5-6. Lukker du med meg? Det trenger jeg. Lukker du meg etter det? Ok. Trenger du en benk eller du, Ove? Ja. Her. Nei, ikke begge. Nei. Åh, vær så grei. Ja. Faen, vi legger ut riktig da. Ja, men det var det jeg skulle jo ordne på det da. Ja, du må legge ut ammoen. Men nå fant jeg mer her over den skaren hvis du trenger det. Ja. Hvis ikke det er skaren. Jeg kan ta en pakke og så skarellen. Jeg hadde bare UMP, ser du. Ja, jeg bare hagle og UMP. Nei, og skar. Men det er bra. Trenger du en penkel eller to? Jeg har en på meg. Jeg har en penkel og igjen. Kom inn i huset her og djørk litt. Før vi kjører videre. Ser du, Kibben? Kom her, trygt. Men er du... Ja. Du finner ikke meg da, du, Thor. Nei, jo, faen ikke det. Er det noe som er sniper? Nei. Ja. Ja, her, ta den 8 ganger. Ja, det er den bare... Ja, jeg har jo noe sånn, og trenger ikke noe mer sånn. Ikke sånn. Ove trenger vel 30 til? Nei. 30. Ammo. Men jeg har 30 pluss 30. Ja, da må du ha. Takk. Tudekar. Neste posisjon blå, ja. Enig. Here we go. Again. Så i bil kommer sånn, vet du, det er skrekken selv. Det er ikke der vi skal. Nei. Det er litt åpent, men ser vi først hva så... Sent nede. Ja. I farta der, så måtte jeg bare gjøre det sånn. Ja, det er jo helt greit. Er det helt tømt her? Jeg fant noe ammo og en ryggsekk. Det er 9 mm her i hvert fall. Ja, nei, nå har jeg fått nok, og det er 9 mm. Åh, bandasje trenger jeg. Nei, 15 mm, 16 mm. Ikke helt lurt da, nå. Da gjør vi det. En AKM. Jeg ser den her, han er han. Den er rett på det. Trenger du ikke Red Dot? Jeg har. Nei. Vil du ha noe sikte på han? Har du sikte? Jeg har. Ja. Jeg
denne holen nå, du kan jo faen ikke se noe annet. Han er enda verre nå. Nei, shit, jeg så ikke noen ting i stedet. Skal vi bare springe opp rett sørover der oppe? Ja, jeg tror, nå kan vi vel ta til fots rett, resten. Det mener jeg. Vet du hva du mener? Oi, skudd på 110. Åh, deilig! Nydelig! Tre fulltreffere. Det er flere. Det er flere rett opp forbi der, togene på toppen der. Ikke granat. Ferdig rest av denne jekkelen. Den var den. Ja, rett bak toppen. Rett foran et ord, og der var det skjøyden. Nei, jeg fikk han. Jeg drap han. Han lå bare der alene, han. Jeg hørte ikke skuddene dine herifra, Ove. Hørte nei, jeg vet det, det er VSS'en, han er helt rå på det der. Ja, det er noe mer gøy ut, men nå kan vennene komme. SKS. Jeg vil ikke ha det. Er det noe annet greit? Du har healing og noe? M416. Jeg tror det er healing. Ja, vi må gå. Vi begynner for dårlig tid. Ja. Nå er han en etterslenger, eller så var han en forgjenger. Nei, det er på folk på sør, Ove. Ja. Og så oppå der også. Men han skyder på han når jeg så på sør. Ja, skjønner. Vi trekker ned... Han er folk fremover. Ja. Jeg gjenger bare innpå nå, jeg. Uten at de merker det. Han oppå der, vet du ikke at vi er, men hadde jeg inn hatt kar, så kunne du tatt headshot på han. Jeg gjenger på nersida her, så ikke han på toppen ser meg. Helvete, de driver høp og herjer der oppe. Er det løst å skyde denne kodda? Det er en rett opp forbi her på 2.10. Det er lyddemper. Bare gå... Nei, det er til grunn av å skyde det. Ja, så er det en på 2.10 på steinen her. Rett med meg, Dein. Rett med deg? Jeg er litt ned i lumpa, Ove, så jeg kan ikke se han. Som det er bilen her forbi meg også. Jeg er blitt sett. Jeg må bare passe på den bilen litt her, han stopper. Det er en bugg, jo. Tybben. Ser du husene rett foran meg her? Ja, der er det. Men der er det... Ja. Der er det to, der er det to stykk. Vinst. Nå? Ja. Nei, for det er jo opp til høyre for meg. Han skjøyde til deg. Ja. Det kan være de flytter seg, men jeg vet ikke. Så er det en på verandaen. Oi! Der ble jeg troffen. Au, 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 au! Han er mort. Oi, der er folk der nede, da. Må ikke glemme ringen. Åh, oh, satan. Jeg må hile. Ringen... Jeg satt ut og spillet, jeg må hile. Vi skulle ha rotert ned mot gul, heller, tybben. Ja, men, ja, jeg er på vei, jeg. Ja. Der er folk ned på byggen til venstre for oss her. Hvordan skjer det, Ove? Nei, jeg tok under. Han slider. Jeg får tagge han et par ganger. Jeg må bare heal oppe. Tom for painkiller, jeg.
Nei. Jeg er seks. Jeg er nok, han er inne som skjøyd på oss. Nydelig, Ove, ser han. Da driver og slider, det kommer kompisen opp og redder han. Ove! Ja? Ringen! Nydelig. Jeg vet det. Jeg fikk meg i hvert fall skade deg litt. Jeg må bare springe nå. Hvor mange penkeler har du, Thor? Jeg er 2-3 eller noe. Hvor er du den? Skriver du den her? Her, typen. Ja. Men du ikke vil gå her? Vi må prøve. Har vi noe alt valg? Ja, her ja. Oppe, langt. Ja, men stikk meg opp her. Ja. Men nå må jo jeg hile meg igjen. Fitte. Nei faen, der fikk de meg. Du må opp til meg, Ove. Ja. For jeg hilte her. Kjem i denne ringen, Ove. Ja, men vi kan springe fra denne typen. Oi. Jeg håper du ikke kom opp her. Ja. Det er folk rett oppe til høyre for oss. Ja, det er det. Nei, vi har ikke sett dem fra hele dagen, men du, når du kommer, du også. Ja. Er det? Det er foran oss, Ove. Ja. Og da vil du springe foreløpig. Vi må bare springe opp bak deg da, men ta det litt med ro når vi nærmer oss, tror du ikke det? Ja. Åh, jeg blir beskuttet. Åh nei, vi må ned, tror jeg. Nei, ikke der! Ja, Ove. Jeg bare lot den gå. Jeg springer innover i ringen. Ja. Vi må jo det. Skyt som faen ned på fjellet her, eller? Det var helt ugreit. Jeg fikk drept han ene i den ringen. Nei, så jeg blir så skutt etter alt. Ja. Jeg ser de faen ut. Ja, bare gå og se ut. Det var noe dritt der. Åh, dårlig ringe. Ja, det var du. 48 hitpots. Ja. Det er helt greit. Ja. Da var det slutten. Ja. Ending. Thanks for watching. Er det ikke fint? Er det ikke fantastisk? Ah. Måtte alle sammen ha en fin kveld videre. God natt. Ja.